Jeg tillater meg å stille følgende spørsmål til kunnskapsministeren. Det statlige tilbudet om etter- og videreutdanning av lærere gjennom kjøp av studieplasser ved enkelte utdanningsinstitusjoner virker unødig kostnadsdrivende for mange fylker og kommuner. Troms fylkeskommune har per i dag ingen etter- og videreutdanningsplasser ved Universitetet i Tromsø, og betydelige midler går bort i reise og opphold. Troms fylkeskommune ønsker nå å inngå samarbeid med Universitetet i Tromsø om etter- og videreutdanning av lærere fra høsten 2011, og trenger en snarlig avklaring. Vil statsråden støtte og legge til rette for slik etter- og videreutdanning i Tromsø? Statsråd Halvorsen. Representanten Aspaker viser til at Troms fylkeskommune ønsker å inngå et samarbeid med Universitetet i Tromsø om etter- og videreutdanning, altså etter- og videreutdanning for lærere fra høsten 2011. Jeg forutsetter at Troms fylkeskommune har et løpende samarbeid med universitet og høyskole i sitt fylke om skoleutvikling og etter- og videreutdanning for den enkelte lærer. Tilbudene som gis gjennom den statlig delfinansierte videreutdanningen, er ment som et tillegg til det arbeidet skoleeier utvikler i sine skoler, og den etter- og videreutdanningen skoleeier legger til rette for og utvikler i samarbeid med høyskoler og universiteter i eget fylke. Strategien er etablert i et partnerskap med KS, skoleleder- og lærerorganisasjonene, Nasjonalt råd for lærerutdanning og Kunnskapsdepartementet. Oppstarten var høsten 2009, så inneværende studieår er det andre året med denne ordningen. Rambølls analyse fra juli 2010 av ordningen viser svært positiv vurdering av det faglige utbyttet fra deltakerne. Den viser at universitet og høyskoler har utviklet tilbud med høy kvalitet, og lærerne som får anledning til å delta oppnår formell kompetanse med henholdsvis 30 og 60 studiepoeng i faget. Det er selvsagt et mål at ordningen skal fungere som et positivt og kvalitativt godt tilskudd for skoleeiere i deres arbeid med å utvikle kompetanse i lærerkollegiene. Det er derfor viktig med innspill som det forslaget Kunnskapsdepartementet har mottatt fra Troms fylkeskommune, og som representanten Aspaker nå bringer inn for Stortinget. Utdanningsdirektoratet og Kunnskapsdepartementet har i samarbeid med partene endret søkesystemet og lagt opp til et regionalt samarbeid i de nyetablerte lærerutdanningsinstitusjonene, som skal bidra til å redusere avstand til studiestedet og derved tidsspill i reisevei og oppholdsutgifter. Selv om ordningen er nasjonal og muliggjør søknad til studier og studiesteder i hele landet, uavhengig av bostedskommune. På sikt legges det opp til at alle fag og fagområder som gis prioritet i strategien, skal tilbys i hver av de 6 lærerutdanningsregionene. Det vil nødvendigvis ta noe mer tid før dette er på plass. Men endringer foretas for å få det til. Eksempelvis er det nå utlyst et nytt studietilbud i Kjemi 1 ved Universitetet i Tromsø fra høsten 2011. Det er forståelig at Troms fylkeskommune ønsker å unngå omfattende reiseaktivitet og tidsbruk for å benytte studieplasser ved universitet og høyskoler i andre deler av landet dersom det er mulig å utvikle studier i samsvar med behov i egen region. Nettopp for å møte lokale behov er det anledning til å benytte andre studieplasser enn de statlig frikjøpte studieplassene innenfor rammen på 2500 studenter på landsbasis. Skoleeiere som ønsker å benytte andre studieplasser enn de som tildeles gjennom ordningen, gjerne studieplasser som utvikles i et samarbeid mellom skoleeier og universitet og høyskole i eget fylke, kan gjøre dette som del av denne videreutdanningsordningen og motta statlig støtte til vikarutgifter. Utgifter til studieavgifter vil da også dekkes av de statlige midlene. Tildeling til videreutdanning til denne typen studieplasser forutsetter at skoleeier og eller lærer selv skaffer studieplass. Dette vil forhåpentligvis dekke det behovet som beskrives fra Troms fylkeskommune. Representanten Aspaker. Jeg er ikke imponert over svaret. Og det som har skjedd etter at Troms fylkeskommune sendte det brevet til departementet, det er at nå har også Nordland og Finnmark fylkeskommuner stilt seg bak det ønsket om å utvikle et tilbud i Troms. Og jeg blir litt oppgitt når jeg leser studiekatalogen for 2011 til denne videreutdanningsstrategien. Så står det altså skoleeier skal dekke eventuelle kostnader i forbindelse med reise, opphold og læremidler. Og da spør jeg
hva slags virkelighet lever man i direktoratet. For de aller fleste kommuner og fylker har store kostnader. Og Finnmark fylkeskommune opplyser konkret nettopp at de har altså betalt 227 000 i reiseutgifter for 7 lærere til etter- og videreutdanning. Det betyr at store penger går til SAS og Widerøe i stedet for til faktisk etter- og videreutdanning. Så jeg appellerer igjen til statsråden om å vise større fleksibilitet når det gjelder hvor disse utdanningene skal kunne tas. Statsråd Halvorsen. Jeg viser til det svaret jeg nettopp ga, og som viser at det er betydelig fleksibilitet i dette opplegget. Og det er også sånn at vi forholder oss til en avtale mellom ulike parter for å sikre at det er formell studiekompetanse som er målsettingen ved det tilbudet om videreutdanning som kommer. Men jeg viser til det svaret, og jeg er helt sikker på at Troms og Finnmark og Nordland kan finne fleksibilitet innenfor det tilbudet som nå finnes, og så skal vi hele veien strekke oss etter å gjøre det enda mer fleksibelt. Representanten Aspaker. Ja, Det store spørsmålet er jo, hvis disse 3 fylkeskommunene, for å bruke dem som eksempel nå, hvis de nå inngår en avtale med landets eldste lærerutdanning, altså ved Universitetet i Tromsø, som hadde jubileum og feiret det nylig. Hvis de inngår en avtale med dem, følger det da penger med til å kjøpe de studieplassene? Eller er de pengene allerede brukt opp av de statlige oppkjøpet av studieplasser andre plasser? For hvis det ikke følger penger med til de nye studieplassene som Troms, Nordland og Finnmark fylkeskommune vil inngå avtale med universitetet om, så betyr det jo bare at den statlige ordningen ikke er en ordning som kommer dem til gode, på samme måte som fylkeskommuner andre steder i landet som har kortere vei til sine utdanningstilbud. Statsråd Halvorsen. Det er lagd avtaler om de 2500 studieplassene som nå inngår i det statlige tilbudet om etter- og videreutdanning. Og det er forhandlet fram med ulike utdanningsinstitusjoner hvordan dette skal skje. Men jeg viser til mitt svar, og der står det: nettopp for å møte lokale behov er det anledning til å benytte andre studieplasser enn de statlig frikjøpte studieplassene innen rammen på 2500 studenter på landsbasis, og skoleeiere som ønsker å benytte andre studieplasser enn de som tildeles gjennom ordningen, kan gjøre dette som en del av denne videreutdanningsordningen og motta statlig støtte til vikarutgifter. Og det burde imøtekomme noe av det som Troms fylkeskommune har meldt om.